Per Sandberg gikk i dag av som statsråd, men likevel vil Arbeiderpartiet fortsette å stille spørsmål ved denne saken. Hvorfor det? Det var en riktig avgjørelse å gå av i lys av de bruddene på sikkerhetsforskriftene som han har vedgått. Mye kaos og vekslende forklaringer. Men vi må jo nå se på om regelverket følges. Det er Stortingets jobb å stille spørsmål til regjeringen, og vi har fått vite i dag at flere statsråder har tatt med seg mobilutstyr inn i landet hvor man ikke bør gjøre det. Så vi må få mer oversikt over det, og eventuelt stille også nye spørsmål fra Stortinget. Du har i dag sagt at regjeringen tar for lett på sikkerhet og beredskapsspørsmål. Kan du utdype det? Denne saken viser jo det. Det har jo vært uklart om når man visste hvor statsrådene var, hva de hadde med seg av utstyr. Og i vår tid er det alvorlig, fordi en sånn mobiltelefon, det er en levende datamaskin med adgang til nettverk. Og det er en sammenheng med dette i denne saken over til det vi har om terrorberedskap, sikring av kritisk infrastruktur i Norge, hvor Riksrevisjonen har vært veldig kritisk mot regjeringen. Det har skjedd en del bra på beredskapen de siste årene på slutten av vår regjeringstid og også under Solberg-regjeringen. Men på disse områdene så er det ikke tillitsvekkende, og det er Stortingets oppgave da å sørge for at den loven som er vedtatt blir fulgt, og at de vedtakene Stortinget som er fattet blir fulgt opp. Kan Sandberg-saken bli en sak for kontrollkomiteen? Det vil jeg ikke utelukke. Kontrollkomiteen møtes 28. august, og noen partier har bedt om det, men Arbeiderpartiet har ikke konkludert. Vi må se på de svarene vi har fått fra spørsmål vi har stilt, og kanskje stille flere spørsmål før vi avgjør det. Hva synes du om statsministerens håndtering av Sandberg-saken fra den ferie, Iran-ferien ble kjent og til i dag? Jeg synes den har vært svak. Hun begynte med å si at han hadde brutt reglene om å ikke melde fra, men alle kan gjøre feil, og han hadde tillit. Så hva som er skjedd i disse dagene frem til at han tydeligvis da hun forstår avgangen, det kunne være interessant å høre. Og så synes jeg det er et uttrykk for at det er ganske mye kaos internt i denne regjeringen, med anklager frem og tilbake mellom departementer og mellom medlemmer av det regjeringsfellesskapet, og det tror jeg statsministeren må rydde opp i fortest mulig.